Da er vi på? Ja. Ok. Da er det sånn at med dette kullet her, så er det sannsynligvis mye lettere hver gang jeg sier vi er på, så vet dere at vi er på for alvor, og da slutter dere å snakke med en gang. Det har ikke vært vanlig med tidligere kull. Så gjetter at dere blir enda mer disiplinerte, men igjen, ikke sant, når jeg spør, så ikke vær redd for det der å delta med spørsmål. Ja. For jeg kommer til å være forsiktig i det å rette spørsmål og lage diskusjon, og så ser jeg hvor vi havner inn etter hvert. Da er jeg på deltema 3. Da er det å forstå transportmarkedet. Veldig mye av dette kurset handler dypest sett om å sette sammen etterspørselsteorien, tilbudsteorien, og så forstå transportmarkedet. Og som jeg sa innledningsvis, så er transportmarkedet preget av at det har vært de siste 30 år deregulering, privatisering. Dette foregår i markedet, hvor brukere, kunder møter transportører, og så dannes det en pris og et volum i effektivt fungerende markeder. Her finner vi også konturene av det som dere har lært i teorien, som handler om konkurransemarkedet, og som også handler om fri konkurranse. Hva er kriteriene på at konkurransen funker i markedet for å drive frem effektivitet? Drive frem effektivitet. Og godstransportmarkedene, som frie deregulerte markeder, det er en farsott. Selv i et rimelig statsstyrt land som Kina, hvor transportmarkedene eksploderer, der er det markeder som gjør jobben med private transportører, kunder som krever transport, og så skjer det i konkurransemarkedet. Så er da den grunnleggende teorien om konkurransemarkedet forteller oss om hvordan funker et effektivt fungerende marked. Hva er det som skjer i et marked hvor konkurransen er drivende? Hvorfor blir et konkurransemarked kostnadseffektivt? Hvorfor er et konkurransemarked sånn at det driver frem den mest effektive måten å produsere på? Og drive frem i møte mellom tilbud og etterspørsel det volumet som er sånn at brukerne stilles overfor de marginalkostnadene som gjør at når betalingsvilligheten akkurat er lik kostnadene på å produsere, så leverer vi transporter i det riktige volum. Så i en konkurransesammenheng så driver markedet frem den mest kostnadseffektive måten å gjøre det på, i akkurat de volumene som er det samfunnsøkonomiske riktige volumet. Og vår tilnærming, det er å forstå grunnleggende, mer praktisk, hvordan den markedsformen er på gods, på fly, hvor konkurransen dominerer. Det som kjennetegner konkurransemarkedene innenfor transport, det er over så lang tid med så tøff konkurranse overfor så mange aktører, så er det innenfor transportmarkedene at kanskje de aller største og viktigste innovasjonene finner sted. Hvordan ville den verden sett ut hvis vi ikke hadde hatt biler? Hvordan ville denne verden ha sett ut hvis ikke bilprodusentene
hadde drevet frem vanvittig effektive godsbiler, stadig mindre energiutslipp, relativt til kvalitet stadig billigere. De driver de frem i en innovasjonskonkurranse, så øker kvaliteten, øker sikkerheten, får ned drivstoffforbruket, og bare de mest effektive leverandørene overlever. Hver gang når vi skal gjøre en analyse av fremtidig CO2-utslipp, så må du se for deg at effektiviteten øker i et vanvittig tempo på biler. Ta personbilene, ikke sant? Gå 30 år tilbake i tid og se hvordan personbil så ut. Se hvordan den ser ut nå, med elektronikk så det holder, med et energiforbruk som suser nedover, med en komfort som mange og enhver legger litt av identiteten sin inn i, og liker å teste litt med gasspedalen, og med en sikkerhet som er sånn at noe av det aller viktigste som driver ned ulykkene, sikre biler. Sikre biler. Det innovasjonspresset mellom alle aktørene er en av de viktigste innovasjonsarenaen vi ser rundt oss. Og bitte lille Norge, vi kan kose oss med at alle de andre landene slåss for å vinne i markedet. Svenskene produserer sine Volvo, produserte sin Saab, tyskerne sine Mercedeser, ikke sant? Japanerne sine Toyota. Alle de slåss i beintøffe markeder for å overleve. Følger de ikke med i timen, så går de konkurs. Hva gjør vi? Vi selger olje vår. Og etter at de har konkurrert frem vanvittig vakre, effektive biler, så kjøper vi stadig billigere, stadig høyere kvalitet, fordi at utlendingene konkurrerer frem i en blodig, tøff konkurransearena de effektive bilene som vi nyter godt av, som blir billigere. Ja. Så heter de hybridbiler, så heter de elbiler. Ja. De kommer i et vanvittig tempo. Og så kommer hydrogenbilen før eller siden. Og alle, enten det er privatbilen eller vogntogene, så er det med mindre og mindre drivstoffforbruk, mindre og mindre CO2-belastning, sånn at biltrafikken, bilfabrikkene, skal de overleve, så er det sikre biler med lavt CO2-utslipp, og som har så høy kvalitet at vi gidder å kjøpe dem. Og når Tesla, er det noen som vet, er det noen som har elbil? Vet dere da at Norge har det aller beste regimet i verden for elbiler? Ingen land i verden subsidierer elbilen så mye som oss. Ingen. Du betaler ingen moms, ingen importavgift, ingen bensinavgifter. Det er etter hvert gratis ladestasjoner. Det er gratis parkeringsplasser. Du betaler mindre årsavgift. Du betaler mindre skatt hvis du har det som firmabil. Du betaler ikke bompenger. Du kjører i kollektivfeltet. Ingen land i verden har så gunstige betingelser for elbiler som Norge. I verden så finnes det nå ca. 0,1% elbiler. Nesten ingen. I Norge så finnes det da i 2011 så var det 1,8. Så det betyr vi har verdens gunstigste ordning. Og ingen land er så rike som oss per innbygger. Noen ligger omtrent på samme nivå. Og vi subsidierer elbilen mer enn noen. Og derved så selger vi nå for tiden ca. 3% av salget av elbil. Selv om det er subsidiert så heavy, så er det bare 3%. Tesla er den nye luksus.
Da har de selv 13.000 i USA. Så skal de markedsføre bilen i Europa. Hvor tror du kampanjen på første gang salg er valgt lagt i Europa? No way. Fordi at vi har de beste rammebetingelsene. Av hensyn til klimautslipp. Og så skal vi komme til det, men da kommer det opp forfattere i siste nummer av Samfunnsøkonomen som dokumenterer at hvis de elbilene selges i land som produserer elektrisitet med kull, så er det mye, mye mer CO2-utslipp enn en vanlig effektiv bensinbil. Så i Kina så er elbilen mindre klimaeffektiv enn bensinbil. I Norge så har vi ikke kullkraft. Så da fungerer det sånn at kjøper du elbil, så er det stort sett bil nummer to. Og da kjører du litt mindre andre biler. Så reiser du litt mindre kollektivt. Så sykler du litt mindre. Og den som da skrev artikkelen i Samfunnsøkonomen og så på klimautslipp i forhold til kostnader, så konkluderer han med at det aller, aller dyreste klimatiltaket i Norge er elbilpolitikken. Og i andre land med kullkraft så er det ikke klimapolitikk i det hele tatt. Men markedet driver frem den beste løsningen. De er fremme med nye biler. Vi kjøper hvis rammebetingelsene er gunstige. Dette drives innenfor innovasjon i markedet. Og med en gang markedet har forsket frem hydrogenbil. Gjett om forskningen er intens på hydrogenbil. Da går det på brenselceller. Ja. Da er det et lagringsproblem. Før vi vet ordet av det, så er det brenselspill. Ja. Det drives av markedet. Og regjeringen i Norge har sagt at vi skal ha en gunstig elbilpolitikk frem til 2017, hvis det blir ikke flere enn 50 000 miler. Men hvis alle begynner å kjøpe elbil, så må vi legge om avgiften. Ja. For elbilene gjør ikke opp for seg. Men markedet driver frem de nye løsningene i et vanvittig tempo på innovasjon. Gjett hva som skjer i flysektoren på innovasjon. Når du går og setter deg i et fly, se rundt deg elektronikken. Se rundt deg hva de har drevet frem av sikkerhetsutstyr. Sett deg et fly, sett deg ned og vær helt trygg og fly. For vi vet at sikkerheten er forsket frem til å være på et vanvittig høyt nivå. Ja. Tenk på hvor lenge siden det har vært en ordentlig trafikkulykke på stamrutenett i Norge. Og helt tilbake til tidlig på 80-tallet på stamrutenett i Norge. Og flyene de går og de går og de går hver dag. Aldri ulykker. I alle fall ikke i det norske systemet. Ja. Hva er grunnen til det? Et vanvittig press på sikkerhet og innovasjon. Ja. Sikrere og sikrere. Billigere og billigere. Mer og mer miljøvennlig. Så flyene reduserer klimautslippen i et tempo hvor vi nesten ikke klarer å trekke pusten. Hvor raskere de er. For å ivareta klimakrav på fly. Så fly blir mindre og mindre klimafintlig, mer og mer energieffektive, og før vi vet ordet det, så er flynæringen der, at de lager drivstoff av avfall fra trevirke. Så blir det biobrennstoff fra alle de trærne som vi hogger, og som ingen i treforedlingsindustrien vil ha lenger. Så vi flommer over av trevirke, for treforedlingsindustrien har dårlige økonomiske konjunkturer. Før vi vet ordet det, så har flynæringene funnet ut drivstoff, klima. Vi kan lett blande i stedet for jet fuel. Så blir det det nye markedet til skogindustrien. Rett inn i flyene. Gjett om forskningen her er på hogget. For å møte fremtidens utfordringer. Gjett om man er på hogget innenfor båt.
Mine analyser de siste årene har gått på offshore service-næringen, som konkurrerer i et frikonkurransemarked. Survival of the fittest. De jeg har studert og fulgt nøye er 14 rederier på Sunnmøre. Ja. Vi har til og med studenter inne i den næringen på det maritime. Hvorfor overlever de? Når lønningene, ikke sant, på norske sjøfolk er høye, lønningene på å bygge skip i Norge, for vi bygger skipene i Norge. Vi overlever av den enkle grunn at vi bygger så høy kvalitet inn i skipene. Innovasjonspresset er så sterkt for å overleve på å bygge effektive båter, at når oljesektoren skal kontrahere båter for å gjøre transportoppdrag, så har Norge en merkevare. Norske båter med norsk mannskap er en merkevare på salg. Da overlever de på innovasjon som rederi, og på å utvikle båter som ligger helt i toppen. Og kineserne kommer heseblesende etter, men enda klarer de ikke å ta rotta på oss på de mest avanserte båtene. Når Ulstein skal produsere båter, så produserer de mange i Kina. Det gjør også en del av de andre verftene. Men enda så holder vi det gående med høykostlandet Norge, hvor lønningen er skyhøyt over Europa, fordi at vi har en merkevare på innovasjon, drives frem av et konkurransemarked. Så det aller sterkeste trekket med å ha fremdrevet konkurranse i transportmarkedet, det er innovasjon. Se på bussene. Hva egentlig en buss er nå, kontra det han var, ikke sant, for bare 10 år siden. Hva slags drivstoff er det de kan fylle opp bussene med? Nå går flere over på miljødrivstoff der også, en lenge. Og når jeg skaper hytta mi på Hvaler, ja, så kan jeg ta flyet. Rullestolen er jo en teknisk avansert sak med masser elektronikk. Så rullestol er også et transportmiddel. Jeg har en liten PC foran meg, ja, hvor jeg styrer og regjerer med en joystick. Kan akkurat styre joysticken. Og når jeg kommer hjem og skal skru på TV-en, ja, så gjør jeg det fra joysticken med PC-en min. Ja. Så bare trykker jeg på klikk, og så styrer jeg også TV-en min fra gullstolen. Ja. Når jeg skal reise ut da, så går jeg på flyet. Ja. Da er det et effektivt logistikksystem på flyet. Så suser jeg på flytoget. Ja. Det er et moderne transportmiddel. Mm. Som er tilgjengelig. Og når jeg skal da komme frem til bussen, så er alle moderne busser med rullestolheisen. Så da kjører jeg på heisen, og så går båtbussen da rett til der hvor jeg har hytta mi på Skjæren. Da er det 4 timer fra flyet går til jeg er på Hvaler, med en effektiv logistikk tvers igjennom 3 transportmiddel, fly, tog og buss, av det teknisk avanserte slaget. Så innovasjon er konkurransemarkedets tunge drivkrefter. De som ikke klarer å henge med, er out of business. Hvis busselskapet ikke har busser med heis, og hvis jeg tar opp saken, så kan de miste konsesjonen. De skal ha rullestolheis, ikke sant? Kjøpe inn det teknisk avanserte utstyret. Så konkurranse, forståelse av markedet, er noe av det vi skal drive med i 4 forelesningstimer. Og så skal vi inn på markeder med markedsmakt. Alle fri konkurransemarkeder, det liker ikke bedriftene. For da konkurrerer de ned all profitt. Og da er alle trekkene der ute,
Og studentene mine lærer de med en gang de kommer ut i bedrifter, så lærer de allianser og fusjoner for å redusere konkurransen. Og da er noe av den sterke drivkraften i et hvert konkurransemarked å prøve å tilråne seg markedsmakt. Hvordan skjer det? Det er et viktig transportøkonomisk tema. Bekymringen til mine studenter som nå skal ut i anbudskonkurranse med buss, det er det blir færre og færre busselskap, flere og flere fusjoner, større og større selskap, og mindre konkurranse. Hva slags problem har studentene mine som skal lage anbudskonkurranse på ferger? I 1998 så var det 14 fergerederi som konkurrerte. Hvor mange er det nå? 4. Færre og færre som konkurrerer. Og derved så prøver de å tilråde seg markedsmakt for å tjene penger. Så at hvert konkurransemarked har en innebygget dynamikk på å redusere konkurransen. Transportnæringen gjør det, og da er konkurransemyndigheten ute og forsøker å stimulere til økt konkurranse for å få frem det som ligner på en fri konkurranseløsning. Flytransport er innenfor det samme. Markedsmakt for å redusere konkurransen, for å øke inntjeningen, er en del av dynamikken. Så et hvert marked har innebygget dynamikk på å generere markedsmakt for å høste en ekstra gevinst. Alle de som sitter i reguleringsregimet og følger transportmarkedet, bruker tiltak for å stimulere konkurransen. I 2004 så var det en av mine kollegaer, professor Victor Norman, som da gikk tungt inn i rammebetingelser for å få opp Norwegian. Vi var i ferd med å ha ett selskap, SAS. Så kom Norwegian. Det er ikke mer enn 10 år siden. Den hovedgrunnen til at myndighetene legger forholdene til rette for at de skal vinne, er å begrense markedsmakten til en ene produsent, så den gang var SAS. Av og til er 2 nok. Av og til trenger vi mer enn 2. I luften så er det nå konkurranse som det holder. På utlandsreiser. På innlandsreiser så kan vi av og til kjenne at aktørene også har deler av markedsmakt på noen segmenter. I denne bolken under markedsformer, hvor vi skal skjønne markedene, og naturlig monopol er en viktig del av transportmarkedet. Naturlig monopol, det er det jernbaneverket har. Det er bare ett sett av jernbanespor, og det er et naturlig monopol. Naturlig monopol er viktig i transportmarkedet. Det er en markedsform vi kommer til å dvele en del med. Under det feltet der, så kommer vi inn på prisdifferensiering. Det er å skjønne hvordan flysektoren driver det som heter yield management, maksimere inntekten per sete. Så hvis dere går inn og skal kjøpe en flybillett 4 måneder før flyet går, så finner dere mange åpne seter som er villige. I forhold til markedet så lukker de rabattene fremover, og på alle de flyene som forventes å bli fulle, og du må bestille i siste liten, da betaler du så det svir. Så er du tidlig ute, så bruker de prismekanismen for å fylle opp kapasitet. Kommer du senere, så bruker de markedsmakt til å melke deg det du kan. For å si det litt brutalt, hvis du skal til Stavanger fra Molde, sånn som meg i vår, og er du i den situasjonen at du må i en begravelse,
og du ikke kan reise på kurante tidspunkter, hva koster det å reise til Stavanger da? Da må du ta fly i siste liten. Ja. Og jeg kan ikke med rullestol reise på ukurante tidspunkt. Og da er det for kona og meg å betale 7000 kroner for å reise til Stavanger. Da melker de markedet det de kan, enten du er forretningsreisende eller fritidsreisende. Er du inne tidlig, så reiser du glatt til Stavanger 5 og tilbake til 2-3000. De driver aktiv prisdiskriminering, og det er ikke noe snilt system. De gjør det ikke for å være snille. De gjør det for å tjene penger. Ja. Bravo. Bravo. Det er det gode med det. Hadde det ikke vært sånn at de hadde hatt noen dyre igjen, så ville ikke forretningsreisene kommet inn, og så ville ikke jeg kommet inn, og da hadde det ikke vært mulig. Ja. Så det er den gode siden, er det sant? Og for studentene, så er det også den gode siden med at dere får de gode rabattene med bare å være studenter. Bare å være studenter. Så alt har en god og en dårlig side. Sånn. Til da det siste temaet i denne bolken. Prisdifferensiering er et stort og flott faglig tema. Det er også en kunst. Og jo bedre du er, jo lettere treffer du formålet, som er å sette prisene lavt der hvor det er stor prisfølsomhet, og sette den høyt i segmentene hvor prisfølsomheten er liten. For å si det på en annen måte, du fyller opp volumene og kapasiteten med de som bare reiser når det er billig, og så melker du de som har høy betalingsvillighet, og for å være effektiv i prisdiskriminering, så må du kunne markedet ditt veldig godt. Flysektoren går lengst, men alle transportsektorer utøver den kunsten. Peak load pricing er også et flott tema som handler om kostnadsriktig prising, den dyre trafikken når du har kapasitetsdimensionerende trafikk, skal dekke kostnadene for kapasitet. Så på fly, når du er i rushet, så betaler du så det svir. Der hvor flyene er fulle, får du være i rushtrafikken. Skal du reise med buss under rushet, og det er den som er dyr for samfunnet, for det er da du er kapasitetsdimensionerende, betaler du da peak load pris. Da reiser du med rabatt. Og det som gjør kollektivtransport veldig dyrt, det er nettopp at du får månedskortene og rabattene da når transporten er dyrest, kapasitetsdimensionerende. Så på kollektivtransport så gjør vi det motsatte og lager et dyrt system. Hva gjør vi med fergene til Sverige? Hvis dere om sommeren skal reise til ferge til Sverige, hva er prisen da? Dere skal ta med familien over til Legoland, og så bestiller dere en fergebillett med Hirtshalsferge eller en av de andre. Og dere går midt i sesongen, da er det dyrt. De driver peak load pricing, dyrt å reise når du er i den kapasitetsdimensionelle delen av trafikken, da er prisene høye. Hvis du er off-season og reiser i lavprissesong, så tjener de ikke penger på billetten, men de tjener penger på den alkoholen du kjøper. Så da priser de lavt for å få det inn, for å kjøpe tollfritt og nyte baren, og de bedriver det. Hva med ferger? Har vi peak load pricing på innlandsferger? Da reiser de fleste som har årskort, eller de tunge rabattkortene,
50% rabatt. De fleste av de reiser i peakperioden med ferger. Derved så blir også fergesystemet veldig dyrt. Vi dimensjonerer det til peak. Prisen er lav. Dyr kapasitet. Og så går fergene resten av døgnet med veldig mye ledig kapasitet. Da blir det dyrt. Så hverken på kollektivtransport eller ferger ute ved peak load pricing. Fly gjør det. Konkurransefergene til utlandet gjør det. Så peak load problemet, og det samme gjelder når du reiser til syden. Skal du fly til syden? Hvis du tar ferie midt i semesteren og ingen andre har ferie, da får du billigreis. Skal du reise midt i høstferien enn sommeren, så er det dyrt. Peak load pricing i reiselivsmarkedet, der vil du se effektiv prising. Da går vi til det neste. Eksterne virkninger er fjerde hovedtema. Det er da den viktige oppgaven som handler om alle de gærne tingene som samferdselssektoren gjør, transportsystemet gjør. Da genererer den eksterne virkninger. Da har vi i Norge et regime som er statens ansvar, og korrigere for eksterne virkninger, slik at transportsektoren betaler for seg. Kø og køproblematikk er en ekstern virkning. Det vil jeg skjønne etter hvert, men den eksterne effekten er sånn at hvis jeg bor på Nesøya, skal reise til Oslo, og det er kø, så dritter jeg om alle de som står lenger ute får litt lengre reisetid når jeg melder meg i køen. Og når alle bare tenker sin egen nesetipp, og ikke den ekstra reisetiden de påfører alle de som er bak, da får vi en ekstern effekt. Du betaler ikke for den skade du påfører alle de andre. Det å internalisere eksterne kostnader, det er køprising. Du betaler for den kostnaden du påfører de andre. Det er rushtidsavgifter, som vi kommer til å dvele ved, som det første tema. Ulykker er en ekstern virkning. Du reiser med bilen din, og du er ikke i utgangspunktet innstilt på å ta hensyn til de ulykkene du påfører de andre. Det du påfører deg selv er internalisert. I Norge så betaler vi avgifter gjennom bensinavgiftene, som er en fellesavgift. Så alle vi gjør opp for oss når vi skal ut og kjøre bil. Da betaler vi en forsikring på helse. Vi betaler for politi. Vi betaler for alt det som skjer med ulykker. Det ligger i bensinavgiften. Hvem har prøvd å leie bil i USA? Er det noen som har vært i USA og leid bil? Og da har du opplevd at når du da først kommer, første runden hvor billig det er, og så sier da forsikringsagenten, har du tenkt å ha forsikring? Da kommer prisen. I USA så ligger forsikringen for alt det du påfører de andre i den individuelle forsikringen. Da må du betale for å kjøre bil. Og da sier forsikringsagenten, hvis du ikke har forsikring og kolliderer, og du påfører en person en fysisk skade, da er du personlig konkurs. Da kommer forsikringsselskapene og krever ikke 1 million, men da skal du betale for helsen, sykehusopphold, andebelastningene, inklusive redusert fremtidig inntjening til den som er skadd. Og da har du bare ett å gjøre. Prøve å rømme landet og gjemme det vekk. Ellers er du personlig konkurs. Det er USA. Hos oss så har vi et kollektivt forsikringssystem. Når du er ute og kjører bil, så har du betalt forsikringen. Den ligger i bensinavgiften. Du har gjort det for det. Alt det der er avgiften hos oss, en tvungen avgift. Det samme gjelder på miljø og klima.
Skal du ut og kjøre bil, så betaler du en klimaavgift i bensinen som er nesten en krone. Det tilsvarer ca. 300 kroner per tonn CO2-utslipp. Hvis alle andre land i verden hadde betalt avgifter på utslipp tilsvarende 300 kroner per tonn, så hadde vi klart å styre omtrent unna klimaproblemet. Norge ligger i front og har lagt det inn i bensinavgiften. Så når du er ute og kjører bil, så betaler du en kvotepris på bilen ved utslippet som tilsvarer 300 kroner. Så da kan du puste lettet ut, ikke sant? Ja, jeg kjører bil. Ja, det skader klima. Men så kan du i alle fall si, men jeg har betalt for det. Ja. Mer enn 300 kroner per tonn CO2-avgift. Ja. Og det er ganske mye. Klimapanelet har estimert at for å nå 2-gradersmålet, så vil en fremtidig kvotepris som nærmer seg 500 kroner per tonn, altså litt høyere enn det vi betaler på bensinpris, det vil være nok til at vi styrer unna klimaproblemet. Hvis alle betalte 500 kroner per tonn for utslipp. Så miljø forsøker vi å internalisere. Så da er det sånn at hos oss så er det et viktig prinsipp. Få riktige priser på transport. Og det er samfunnsøkonomisk marginalkost, så riktig prising på transport er et overordnet prinsipp i transportfaget. Det er hovedtema nummer 4. To forelesninger, og det blir av og til 2+. Så er det siste tema. Det er da tema 5, investeringsanalysen i transportøkonomi. Dere vet, i klassisk økonomi, så leser dere investeringsanalyser. Og motstykket til investeringsanalysen i den private sektor, det heter da, innenfor investeringsanalyse i transportøkonomi, så er det nytte-kostnadsanalysen. Da beregner vi av for eksempel et veiprosjekt, alle nyttegevinstene ved å bygge ny vei. Det er sparte reisekostnad, spart reisetid, lavere ulykkeskostnader, eventuelt, sparte fergekostnader, så beregner vi alle nytteverdiene som kan kvantifiseres på å bygge ny vei. Så neddiskonterer vi den, sånn som vi gjør i en privatøkonomisk analyse, til nåverdi, gjennom en periode på 40 år. Så får vi samlet nyttegevinst, som er alle gevinstene ved å bygge ny vei. Så setter vi det opp mot kostnadene, som er investeringene. Og hvis neddiskontert nytte er høyere enn investeringer, og vi også tar hensyn til det årlige driftsvedlikeholdskostnader, er nytteverdien høyere enn investeringen, så er prosjektet lønnsomt. Vi skal innom det å skjønne hvordan vi gjør en nyttekostnadsanalyse. Jeg satt i det ekspertutvalget, så var kvalitetssikret av Gardermobanen. I 1993 så var vi 4 professorer som skulle vurdere om Gardermobanen var et samfunnsøkonomisk godt prosjekt, inklusive flyplassen Gardermoen. Vi satt og kvalitetssikret og så på det ene høyhastighetstoget som vi da valgte. Sett i ettertid så ble det ganske dyrt. Det kostet 10 milliarder nesten. Hvor mye tror de vi måtte dekke over statsbudsjettet? 9. Så Gardermobanen, det flotte toget vårt, klarte ikke investeringskostnadene. Så i et privatøkonomisk konsept, så var det dundrende ulønnsomt. Ja. Vi måtte inn og forsyne
med statsbudsjettet. Men nå driver de i balanse på drift etter at skattebetalerne dekker 9 milliarder. Sett i ettertid, på grunn av den betydningen det har for kø, ca. 30% tar toget, og det avlaster kø-problematikk i Oslo, 30% brukere, så er det nok sånn at i et samfunnsøkonomisk perspektiv, så er nok dette et høyhastighetsalternativ som kan forsvare samfunnsøkonomisk, men privatøkonomisk, nett. Hva mener du med sett i sammenheng med? Ja, for at da, la oss si at det var at flyselskapene var interessert i å investere i noe for at de tok inn gevinsten på økt flytrafikk. Så hvis du får høyere kvalitet på tilbyggertjenesten, så hjelper det også flytrafikken. Men per i dag så er det sånn at det er andre aktører gjennomgående som tar seg av tilbringertjenesten. Og i vårt tilfelle så var det staten som tok kostnadene, og driftsselskapet som nå driver i balanse. Men kvalitet, det har vi fått med Gardermobanen. Så er det siste punktet. Er det lønnsomt å investere i bedre kollektivtransport? Ja. Og da er eksempelet at det privatøkonomiske er sånn at når et busselskap skal vurdere om det skal gå til halvtimes ruter eller til 10 minutters ruter, så får de en høy kostnad på å øke frekvensen. Så får de litt økt trafikk, for det er bedre frekvens, og derved flere som bruker det med kortere reistid. Men det privatøkonomiske er ikke beslutningsgrunnlaget for en transportøkonom. For det de privatøkonomiske vil glemme, det er at alle de som tok bussen når det var halvtimes ruta, de får også en reisegevinst med at de sparer reisetid når frekvensen er 10 minutters ruta. Samfunnsøkonomisk så skal du ha med deg kvalitetsforbedringen, både for nye brukere som skaper økte inntekter, men også kvalitetsforbedringen på de som var der fra før. Dette er i faglitteraturen omtalt som morning-effekten. I Norge så skal vi legge samfunnsøkonomiske kriterier til grunn. Og en av de viktige grunnene til å subsidiere kollektivtransport er den såkalte morning-effekten, som er at en bedring i frekvens, rutetilbud, det er en bedring i kvalitet for alle som er der fra før, og ikke bare nye brukere. Da, i forhold til det å holde på i 3 timer, så har jeg bestått den første prøven i forhold til kamera, for da har jeg nøyaktig kommet gjennom tema på nøyaktig 3 timer. Så da, til neste gang, så er det etterspørselsanalyser, og dere leser det kapitlet i Grøvdal og Gjelle, som er kapittel 3 på etterspørselsanalysen. Dere begynner på det til neste gang. Da er det slutt.